Hvorfor ser vi ikke av disse menneskene som vi ser opp til, om det er Justin Bieber, 50 Cent, Snoop Dogg eller Shah Rukh Khan eller hvem enn av disse tullingene det er, så er disse tapere. Ikke bare I det kommende livet, men også I denne verden. De har alt av det denne verdens fasade kan tilby, men de lever elendige liv. De fleste av dem lider av depresjon. De fleste av dem rusmisbrukere. Og de fleste av dem finner ikke ro I hjertet. For hjertet finner kun ro ved å komme Allah subhanahu wa ta'ala I hu. Når vi returnerer til Allah, så vent og se mine kjære søsken. Vil Allah gi muslimene verden tilbake til dem? Izza tilbake til dem? Suksess tilbake til dem? Og islam vil da vende tilbake på denne jord? Og et hvert sekund det en eller annen sjel som forlater denne verden. Og det snart min og din tur. Vi kan ikke vente med å gjøre tauba, kjære brødre og søstre. Det må gjøres nå. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادئ له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Jeg vil begynne med å berette et scenario vi alle, mer eller mindre, kjenner oss igjen I. Vi lever livene våre, går på skole eller jobb. Dagene passerer uten at vi merker det. Vi alle muslimer, alhamdulillah, men noen av oss svakere enn andre, og andre av oss sterkere enn andre. Noen av oss har til og med begynt å bli tvilende om islam, mens andre av oss, mashallah, gjør masse handlinger av tilbedelse og sterkt troende I din. Det vi alle har til felles, at ingen av oss perfekte, og det mye vi kan forbedre ved oss selv, og det alltid noen der ute som vi kan se opp til og ha som våre rollemodeller. Vår iman går opp, og den går ned. Noen ganger føler vi oss sterke, og vi gjør mange frivillige handlinger av tilbedelse. Andre ganger føler vi oss helt på bunn, og vi sliter med selv det obligatoriske. Hverdagen blir fort rutine, og det ikke alltid like lett å huske Allah subhanahu wa ta'alas rettigheter overfor oss. Vi opptatt av skole, utdanning, jobb, karriere, antall likes på Facebook-statuser, eller bilder vi deler på Instagram, og ikke minst penger. Vi vil ha alt denne verden har å by på, og leve gode liv. Vi vil være populære og godt likt blant folk. Og vi vil følge de nyeste motene. Men ofte glemmer vi I denne søken etter velbehag og fornøyelse, om vi godt likt hos Allah, vår Herre, som opphavet til alle disse velsignelsene som vi nyter godt av.
Vi har blitt så oppslukt I denne verden at vi har glemt helt om det kommende livet. Mennesker som sprer umoral på Allahs jord de som har blitt opphevet som kjendiser og blitt våre rollemodeller. Dette folk som stolte av å gjøre haram. De stolte av å produsere musikk og kalle til haram. Og de stolte av å posere nakne. Og de stolte av å røyke hasj og drikke alkohol og gjøre alt annet som Allah subhanahu wa ta'ala hater mest. Og hva med oss? Vi følger etter dem og vil etterligne dem I det de gjør. Men spør disse kjendisene og spør disse muslimene som følger etter dem. Hvem du til å spre zina og alkohol på Allahs jord? Hvem du til å fylle Allahs jord med nakenhet og umoral? Hvem du til å fylle Allahs jord med alkohol og det som haram? Himlene tilhører Allah. Jorden tilhører Allah. Trærne du bygger dine hus fra tilhører Allah. Skyene tilhører Allah. Og oksygen du puster tilhører Allah. Og mens jordens forskjellige skapninger opptatt av å gjøre dikker av Allah, kommer du her og skitner til Allahs jord med zina, alkohol og all denne umoral. Hvem du egentlig? Du ikke noe annet enn en sædcelle som Allah valgte at skulle få befrukte I din mors mage, så du entret denne verden med kun Allahs tillatelse. Har du glemt din skrøpelige tilstand? Virkeligheten av hvem du Allah valgte deg til å entre denne verden. Og når du var liten og ikke kunne ta vare på deg selv, så ga han deg en familie og mennesker som tok vare på deg. Når du ikke kunne mate deg selv, så ga han deg noen som hjalp deg med å spise. Allah ga deg synet ditt som du ser med. Allah den som ga deg hørselen din som du hører med. Allah den som ga deg alle dine sanser som du opplever og nyter denne verden med. Og nå kommer du her og har glemt helt hva Allah har gitt deg og fyller hans jord med haram. Du misbruker Allahs velsignelser og utakknemlig overfor din Herre. Wallahi, det sant. Som Allah subhanahu wa ta'ala selv sa I surat al-Adiyat, vers 6 og 7. Innal insana li rabbihi lakanud. Sannelig, mennesket utakknemlig overfor sin Herre. Wa innahu ala dhalika la shahid. Og sannelig, til det faktum han vitne ved hans gjerninger. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Og sannelig, I kjærlighet for velstand han intens. Brødre og søstre, ikke det akkurat oss Allah subhanahu wa ta'ala snakker om? Har ikke vi blitt utakknemlige overfor Allah subhanahu wa ta'ala? Og vi ikke selv vitne til det med våre gjerninger? Og når det kommer til penger og det denne verden har å tilby, så vår kjærlighet intens. Muslimene har havnet så langt på avveie at musikk spilles I et hvert hjem. Nakenhet finnes på enhver PC. Og dans finnes på enhver TV. Og vi ser på denne umoralen I åpenhet, og har vi litt flauhet, så ser vi på det I skjul. Dette den gjennomsnittlige tilstanden av muslimene I dag. Har vi ikke lært noe fra de tidligere generasjoner? En dag vil det ta slutt! Hvor lenge skal Allah tolerere at vi tilsetter hans jord? Musikk blitt utbredt, og Allah gir oss utsettelse. Hor blitt utbredt, og Allah gir oss utsettelse. Alkohol og dans blitt utbredt, og Allah gir oss utsettelse. Qawmelot sine handlinger blitt utbredt, og Allah gir oss fortsatt utsettelse. Men hvor lenge vil denne utsettelsen vare? Allah har tilintetgjort mange nasjoner før oss, som også spredte umoral på hans jord.
Allah sender oss advarsler gjennom katastrofer som rammer våre land. Om det var flommen I Pakistan, eller sultkatastrofen I Somalia, eller om det bombingen I Gaza. Dette tegn fra Allah for at vi skal komme han I hu og vende tilbake til islam. Hvor mange hjerter har ikke blitt rørt av å se bildene og videoene som kommer fra Israels massakre og terror I Gaza? Hvor mange hjerter har ikke blitt rørt av å se Bashars umenneskelige slakting av muslimene I Syria? Hvor mange som ikke engang ber salat har felt tårer for sine søsken som blir slaktet ned? Ja, muslimin! Allah subhanahu wa ta'ala viser oss at vi må vende tilbake til Allah, for uten Allah kommer ingen seier. Allah forandrer ikke et folks tilstand før folket forandrer seg selv. Men vi for opptatt av å jage denne verden. Hvorfor ser vi ikke av disse menneskene som vi ser opp til, om det Justin Bieber, 50 Cent, Snoop Dogg eller Shah Rukh Khan eller hvem en av disse tullingene det så disse tapere ikke bare I det kommende livet, men også I denne verden. De har alt av det denne verdens fasade kan tilby, men de lever elendige liv. De fleste av dem lider av depresjon. De fleste av dem rusmisbrukere. Og de fleste av dem finner ikke ro I hjertet. For hjertet finner kun ro ved å komme Allah subhanahu wa ta'ala I hu. Og det som Allah subhanahu wa ta'ala selv sa I Koranen kapittel 13 vers 28. Det ved å gjøre dikker av Allah at hjertet finner ro. Brødre og søstre, det ikke rart at livene våre fulle av depresjon og misnøye. For alt som eksisterer har en hensikt. Ta mobiltelefonen din som et eksempel. Den har mange funksjoner. Du kan sende SMS, ringe, bruke den til å sjekke mail, poste statuser på Facebook, like bilder på Instagram og masse mer. Men hvis du bruker denne telefonen til å klø deg under armen I stedet for de fantastiske funksjonene som den har, så det et misbruk, et sløseri av denne telefonen. Og det samme det med mennesket. Mennesket skapt med en hensikt, og hvis vi misbruker menneskets funksjon til å gjøre andre ting enn det ikke skapt for å gjøre, så det et sløseri av mennesket og vårt liv. For Allah subhanahu wa ta'ala skapte oss med en hensikt, og han sendte Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, for å veilede oss. Han subhanahu wa ta'ala åpenbarte Koranen for en veiledning for oss, slik at vi kan oppnå suksess. Om vi ikke følger veiledningen, det ikke rart at sjelen vår blir oppslukt av depresjoner og misnøye. Allah subhanahu wa ta'ala sier til oss I Koranen, kapittel 57, vers 20, oversettelse av betydningen, «Vit at livet I denne verden kun lek og tidsfordriv, og pryd og skryting blant dere, og kappestrid om økning av rikdom og barn, som eksempel av vegetasjon etter regn, der veksten behagelig for bonden. Deretter tørker den ut, og du ser den gulne, så blir den rusk. Og I det hinsidige det alvorlig straff for de ikke troende og onde, og tilgivelse fra Allah og hans velbehag for de troende og gode. Det verdslige livet ikke annet enn en bedragersk nytelse. Subhanallah. Tenk på disse ordene, brødre og søstre. Hvor vakkert Allah subhanahu wa ta'ala oppsummerer vår hensikt og virkeligheten av dette livet. Og videre sier Allah subhanahu wa ta'ala I kapittel 66, vers nummer 6. Ja, ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara, wa quduha an-nasu wal hijara. Og verset fortsetter videre.
Allah sier, «Å dere som tror!» Allah subhanahu wa ta'ala snakker til oss. Han snakker til oss. «Å dere som tror! Redd dere selv og deres familier fra en ild hvis brensel er mennesker og steiner!» Tenk litt på disse ordene, brødre og søstre. Allah subhanahu wa ta'ala beordrer oss om å først og fremst hva? Nummer 1. Redd deg selv. Hvem er det som har aller størst hakk overfor deg? Hvem har den største rettighet overfor deg? Det er din kropp, og det er din sjel. At du skal redde den fra Jahannam. Du har ingen rett til å gjøre de ting som vil føre at din sjel og din kropp vil brenne i helvete. Så Allah subhanahu wa ta'ala sier, redd deg selv fra Jahannam, nummer 1. Og videre, redd deres familier fra Jahannam. Det er som når du kaster en stein i et vann, og du ser det danner seg en liten ring, og en større ring rundt, og en større ring rundt der igjen. Den første ringen er din første obligasjon. Redd deg selv. Deretter redd din familie, og så redd de menneskene som bor rundt deg, de du omgås, og så redd mennesker i samfunnet, og obligasjonen fortsetter og fortsetter å utvide seg til du kan redde så mange mennesker som mulig. Men vi, brødre og søstre, hva er vår tilstand i dag? Alkohol har blitt helgekos for muslims ungdom. Å spise haram er blitt daglig kost. Og sier du til en bror, «Ja, akhi, det er haram», han sier til deg, «Men det er ikke gris». Så lenge det ikke er khanzir, så vil muslimene spise det. Men det er fortsatt haram, og Allah subhanahu wa ta'ala er den som har gjort det haram. Og mange av våre søstre, mesteparten av våre søstre, de går uten hijab. De dekker seg ikke til, slik Allah subhanahu wa ta'ala har beordret dem om å gjøre. Og hvis de dekker seg til, mange av dem poserer på Facebook med de nyeste hijab-motene og bildene av seg selv. Har vi misforstått hva hijab er? Har vi misforstått hva Allah subhanahu wa ta'ala virkelig mente med denne foreskrivningen av hijab? Og så har du brødrene, som vil glatt barbere seg selv og etterligne sine egne søstre. Og heve stemmen mot foreldrene. Og ikke adlyde dem når de ber deg om å gjøre noe. Er blitt så utbredt at man skulle tro at våre foreldre er våre tjenere. Å røyke sigaretter, eller til og med å røyke hasj, har blitt så vanlig blant muslimske ungdommer at du vil finne det selv blant våre søstre. Selvfølgelig blant brødre også, men til og med blant søstre så vil du finne dette fenomenet. Og nesten alle hører på musikk og danser, og de fleste av muslimene, du vil finne dem på nattklubber, og de er ikke flaue av å dra på fester og ha forhold med det motsatte skjønn. Men profeten sallallahu alaihi wasallam sa, den som beskytter det som er mellom skjevene og det som er mellom bena, vil være garantert paradiset. Subhanallah. Tenk på disse ordene, kjære brødre og søstre. Den som kan beskytte sin tunge fra å si noe haram, fra å snakke stygt om andre, fra å ikke adlyde sine foreldre, fra å spise haram, og si stygge ord, og den som kan beskytte sine kjønnsorganer fra zina, om det er fysisk, eller om det er med hånda di, mens du sitter hjemme bak en PC-skjerm. Den som kan beskytte seg selv fra disse haram, profeten sallallahu alaihi wasallam har garantert paradiset. Så brødre og søstre, bør vi ikke beskytte oss fra disse haram? Også når det kommer til salat, as-salat, bønn, kjære brødre og søstre. Den store massen av muslimer ber ikke salat i det hele tatt. Den store massen av muslimer, de ber ikke. Og hvis du spør dem om en grunn, så har de ingen unnskyldning.
Noen av oss ber to ganger I året på Salatul Eid. Og mens andre av oss ber en gang I uka på Salatul Jumu'ah. Og de færreste av oss ber fem ganger daglig, slik Allah subhanahu wa ta'ala har foreskrevet. Og selv de som ber fem ganger om dagen, du vil finne at de frykter ikke Allah, men de frykter sine arbeidsgivere, og de frykter hva deres lærere vil si, så de ber ikke sine salat I tide, og de samler alle sammen og ber alle sammenlagt på kvelden. Men forstår de ikke at Allah subhanahu wa ta'ala vil ikke akseptere en slik salat, for salat må bes I sin tid. Og så har du de som faktisk ber salat I sin tid. Men de rusher gjennom salat. De gir ikke salat sine rettigheter. De ber ikke sunna. Og de gjør ikke zikr. Brødre og søstre, tenk litt over dette. Hvis du ble invitert på middag hos en mektig konge, eller en mektig president, eller en statsminister, ville du ha rushet gjennom dette møtet, kommet deg så fort som mulig gjennom dette møtet, sagt de korteste ordene for å så bli ferdig så fort som mulig, eller ville du ha forlenget dette møtet og brukt alt den tiden du fikk med denne personen, fordi du ser opp til denne personen? Ville du ikke ha brukt all den tid du kunne med denne personen? Allah subhanahu wa ta'ala kongen over alle konger. Han skaperen av dette universet. Han den aller mest mektigste av oss alle. Ingen konge eller president kan sammenlignes med Allah subhanahu wa ta'ala. Men når det kommer til hans invitasjon, og Allah inviterer oss fem ganger om dagen, og når vi går til hans møte, så vil vi bare rushe gjennom, fordi vi for opptatt med denne dunja og denne verdensfasade. Og så har du de som tenker, hva vitsen å be salat? Hvorfor skal jeg be salat? Jeg jo så syndig. Jeg har jo gjort så mye haram. Jeg skal jo ut og gjøre zina. Jeg skal jo ut og feste. Hvorfor skal jeg be salat? Men det en felle fra shaitan. Det som skiller en muslim fra en ikke-muslim, ifølge profeten sallallahu alaihi wa sallam sine ord, as-salat. Skille mellom en muslim og en ikke-muslim as-salat. Så uansett hvor mye synder du gjør, men hvis du forlater salat, så har du forlatt alt håp. Hvis du til, hvis du henger på et grep, og du holder på å falle, og du føler at det ikke finnes noe håp for deg, så lenge du har salat på plass, så finnes det et håp for deg, uansett hvor mye synder du gjør, fordi gjennom salat, så vil Allah subhanahu wa ta'ala vise deg veien tilbake igjen til han subhanahu wa ta'ala. Men hvis du gir slipp på salat, så har du gitt slipp på håp. Så vi må komme tilbake til as-salat. Mange av oss, vi tenker dårlig om Allah subhanahu wa ta'ala. Hvis vi blir testet med en vanskelighet, hvis vi blir testet, så spør vi, hvorfor meg? Hvorfor meg? Hva har jeg gjort? Hvorfor må det være så hardt? Vi forstår ikke at det en test fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvis vi har sabr I denne testen, så vil Allah subhanahu wa ta'ala gi oss langt bedre enn det vi offrer for hans skyld. Og noen av oss, vi anklager Allah subhanahu wa ta'ala for å være urettferdig. Vi misfornøyd med det Allah subhanahu wa ta'ala har gitt oss. Vi kanskje de flinkeste til å sitte på Facebook og poste statuser om hvor ille det I Gaza eller hvor ille det I Syria. Men samtidig det vi selv som misfornøyde med våre egne liv. Og vi klager til Allah.
Og hvorfor har vi det så ille? Så vi viser en fasade til verden der ute, mens innerst inne så vi misfornøyde med Allah subhanahu wa ta'ala. Så vi må lære oss, brødre og søstre, å være tilfreds med det Allah har velsignet oss med. For det alltid noen der ute som har mindre enn du har. Det alltid noen som har det vanskeligere enn deg. Og det det vi må huske på, å være fornøyd med det Allah har gitt oss, om det lite eller om det mye. Man skulle tro at etter alt det jeg har nevnt, så finnes det ikke noe håp for muslimene. Man skulle tro at vi sannelig fortapt alle sammen. At vi alle på vei til helvete. Og at det ikke finnes noen redning for oss. Men vent et lite øyeblikk, kjære brødre og søstre. Vent et lite øyeblikk. Hadde vi bare visst hvem Allah subhanahu wa ta'ala så ville vi aldri tenkt slik. Hadde vi bare visst hvor barmhjertig Allah subhanahu wa ta'ala så ville vi aldri gitt opp håpet, uansett hvor langt nede på bunn vi har kommet. Abu Huraira, en av profeten sallallahu alaihi wa sallam sine følgesvenner, rapporterte at Allahs sendebud sallallahu alaihi wa sallam sa at det 100 deler av Allahs barmhjertighet. 100 deler av Allahs barmhjertighet. Og av disse 100 delene sendte Allah subhanahu wa ta'ala en del på denne jorden som fordelt på mennesker, djinn, insekter og alle skapninger her. Og det på grunn av denne ene delen at vi gode mot hverandre, klarer å vise kjærlighet overfor hverandre, og de skumle beistene, de dyrene, klarer å ha omtanke for sine kjære, sine små. På grunn av denne ene delen, fordelt på hele menneskeheten, fra Adam a.s. helt fram til i dag, og til dommedagen, på grunn av denne ene delen av barmhjertighet, så viser alle mødre kjærlighet for sine barn. Og 99 av disse 100 delene har Allah subhanahu wa ta'ala bevart for seg selv, som han skal behandle sine tjenere med på dommedagen. Subhanallah. Dette Allahs barmhjertighet. 99 av disse 100 delene vil han behandle oss med på dommedagen. Så bør ikke det gi oss håp, kjære brødre og søstre? Umar ibn al-Khattab, måtte Allah være fornøyd med ham, berettet at noen fanger ble brakt til profeten sallallahu alaihi wa sallam, og blant dem var en kvinne som løp rundt og lette etter sitt barn. Det hadde nylig vært en krig. Og dere kan jo forestille dere etter en krig. Og du ser masse døde lik rundt deg. Og du har ingen anelse om ditt barn blitt drept eller har overlevd. Eller bare tenk deg en gang du var på et kjøpesenter og du mistet den lille guttungen din eller den lille jentungen din. Og du fant ikke barnet ditt. Ditt hjerte ville begynt å dunke fort. Du ville vært bekymret. Og når du fant barnet ditt, så ville hjertet ditt fått ro. Og du ville ha vist så mye omtanke og kjærlighet for det lille barnet. Så denne kvinnen som løper rundt og leter etter sitt barn etter denne krigen, profeten sallallahu alaihi wa sallam spurte sine sahaba, tror dere at denne kvinnen ville kastet sitt barn i ilden? Hør på dette spørsmålet. Veldig spesielt spørsmål. Tror dere at denne kvinnen ville kastet sitt barn i ilden? En kvinne som leter etter sitt barn blant døde mennesker. Og sahaba svarer, ja, Rasulullah, ved Allah, hun ville aldri kastet sitt barn i ilden. Og profeten sallallahu alaihi wasallam sier,
Allah är mer barmhärtig överför sina slaver än det denna kvinnan är mot sitt barn. Allah är mer barmhärtig mot sina tjänare än det denna kvinnan är mot sitt barn. Så hur kan vi ge upp hopp om Allah subhanahu wa ta'alas barmhärtighet? Låt mig berätta en annan hadith. Abu Sa'id al-Khudri, måtte Allah vara förnöjd med ham, rapporterade att profeten sallallahu alaihi wasallam sa: det var en man bland en nation för dere som hade drept 99 människor. Han hade drept 99 människor. Och en dag kom tanken om att göra tauba till han. Så han spurte efter den mest lärde personen i denna världen och han blev hänvist till en munk. Och han sa till denna munken: jag har drept 99 personer. Finns det något hopp om att min anger vill bli accepterad? Och denna munken, han svarte i det negativa: 99 personer. Så denna man drepte denna munken också och fullförde 100 drap. Så kom tanken igen om att göra tauba. Och han spurte igen efter den mest lärde personen på denna världen och han blev hänvist till en lärd. Och han sa till denna lärden: jag har drept 100 personer. Finns det något hopp för att min anger vill bli accepterad? Och denna lärde svarte i det positiva och sa: vem står mellan dig och anger? Och han hänvisade han till ett land långt borta där han ville finna ett folk som var hängivna i bön och starka i ibadet. Och han sa till han: gå till dem och bli med dem i tillbedelse och förlat ditt land, för ditt land är ett ont land. Så denna mannen reiste av gårde mot dette gode landet som han blev hänvist till. Och på vägen dit så intraff döden han. Vanligtvis när ett människa dör så kommer enten änglarna av barmhärtighet för att ta hans själ eller änglarna av straffen för att ta hans själ. Vid denna mans tillfälle kom både änglarna av barmhärtighet och änglarna av straffen. Och det skedde en oenighet mellan dem två. Vem ska ta hans själ? Änglarna av barmhärtighet bönfalt. Han kom med ett angrande hjärta till Allah. Mens änglarna av straffen sa: han gjorde aldrig en god handling i hela sitt liv. Så vem skulle ta hans själ? Så Allah subhanahu wa ta'ala sände ned en tredje ängel i form av en man som blev valt som mägler bland dem. Så denna ängeln sa: mål avstanden till det onde landet som han drog väck fra och mål avstanden till det gode landet som han var på väg till. Och det landet han är närmast, det landet tillhör han. Med andra ord, hvis han är närmast det gode landet, så la englene av barmhjertighet ta hans sjel. Og hvis han er nærmest det onde landet, så la englene av straffen ta hans sjel. Så de målte. Og ifølge en beretning, så beordret Allah subhanahu wa ta'ala det gode landet til å komme nærmere denne mannen. Og Allah beordret det onde landet til å gå vekk fra denne mannen. Og de målte og fant ut at han var en håndlengde nærmere det gode landet, og englene av barmhjertighet tok hans sjel, og han ble tilgitt. Subhanallah. Brødre og søstre, dette er ikke bare en historie for å høre en historie. Det er for å ta lærdom av denne historien at jeg fortalte den. Hvem av oss har noensinne drept 100 mennesker?
Ingen av oss har noen gang drept 100 mennesker. Vi har ikke engang drept en eneste person. Og hvem av oss har aldri gjort en god gjerning I sitt liv? Vi alle har gjort mange gode gjerninger I våres liv. Og selv denne mannen, som aldri hadde gjort en god gjerning, og hadde drept 100 mennesker, Allah subhanahu wa ta'ala tilrettela for at han skulle bli tilgitt. Så vil ikke Allah subhanahu wa ta'ala tilgi oss om vi også gjør tauba og vender tilbake til ham. Allah subhanahu wa ta'ala vil også tilgi oss hvis vi gjør tauba og vender tilbake til ham, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala sier I Quran, kapittel 39, vers 53, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَصْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ Si, o mine tjenere, som har begått overtredelser mot seg selv ved å synde, fortvil ikke om Allahs barmhjertighet. Fortvil ikke om Allahs barmhjertighet. Sannelig, Allah tilgir alle synder. Han visselig den tilgivende, den barmhjertige. Allah subhanahu wa ta'ala tilgir alle synder, brødre og søstre, hvis vi gjør tauba og vender tilbake til ham. Videre sier Allah subhanahu wa ta'ala, oversettelse av betydningen, vend tilbake I anger til deres Herre og underkast dere ham før straffen kommer over dere, for da vil dere ikke bli hjulpet. Og følg det beste som åpenbart til dere fra deres Herre. Hva det beste? Det Koran. Før straffen kommer over dere plutselig, mens dere ikke aner noe. Reflekter over Allahs ord, kjære brødre og søstre. Vi må vende tilbake til Allah subhanahu wa ta'ala I anger, før døden plutselig inntreffer oss, og vi ikke aner noe. Hvorfor må vi det? Allah subhanahu wa ta'ala forteller oss videre. For at ingen sjel skal si, og jeg angrer over hva jeg forsømte angående Allah, og at jeg var blant dem som spottet, eller for at jeg ikke skal si, hvis bare Allah hadde rettledet meg, så ville jeg visselig vært blant de rettskaffende. Brødre og søstre, vi kommer ikke til å ha noen unnskyldning overfor Allah subhanahu wa ta'ala. Vi kan ikke si til Allah subhanahu wa ta'ala, «Å Allah, bare du hadde rettledet meg, så ville jeg visselig vært blant de rettskaffende, fordi vi har fått budskapet. Dere har hørt, og dere har inshallah forstått, at vi må gjøre tauba og komme tilbake til Allah subhanahu wa ta'ala. Og videre sier Allah subhanahu wa ta'ala, for at sjelen altså, for at den ikke skal si, når den ser straffen, hvis jeg bare hadde hatt en sjanse til å returnere til denne verden, så ville jeg visselig være blant dem som handlet godt. Og Allah subhanahu wa ta'ala svarer, hør, mine vers kom til deg, men du benektet dem. Du var arrogant, og du hørte til de vantro. Brødre og søstre, ikke la oss være av de som arrogant og hører til de vantro. Vi må forandre oss, kjære søsken I islam. Vi kan ikke vente mer nå. Allah har gitt oss lang utsettelse. Men det ingen garanti for at vi skal leve en eneste dag til. Noen tenker, la meg leve livet mitt først. Jeg fortsatt ung. Når jeg blir gammel, da skal jeg bli religiøs. Da skal jeg bli troende. Da skal jeg gjøre tauba. Men wallahi, brødre og søstre, dere lurer ingen andre enn dere selv. Og det en felle fra shaitan. Shaitan vil komme til dere igjen og igjen og si til dere, litt til, litt til. Du kan utsette tauba litt til. Du fortsatt ung. Helt til du I graven. Og da det for sent.
Se tilbake på mannen som drepte 100 mennesker. Døden inntraff han plutselig, og det var så vidt han hadde rukket å gjøre tauba, og Allah reddet hans sjel. For ingen kan rømme fra døden. Plutselig står dødsengelen foran deg, mens du minst aner det, og da er det for sent. Når døden skal til å inntreffe, er det ett av to scenarier. For en troende, vil det komme engler med ansikter så hvite som solen, og de vil fylle hele hans utsikt så langt øyet kan se. Og de vil ha med seg klær og parfyme fra paradiset. Så vil dødsengelen komme ned og sitte ved den døendes hode og si: «Å gode sjel, kom ut til tilgivelse fra Allah og hans tilfredshet.» Så vil sjelen komme ut som en dråpe vann som kommer ut fra åpningen til en vannbeholder. Men for en ikke-troende vil det komme engler med sorte ansikter som kommer med en sørgedrakt. Og de sitter rundt den døende så langt øyet kan se. Så kommer dødsengelen ned og sier: «Å onde sjel, kom ut til Allahs vrede og hans sinne.» Så dispergerer sjelen inne i hans kropp. Så kommer den ut mens den kutter blodårene og nervene, slik et spyd går gjennom våt ull. Hvis vi ved dødsleie oppnår suksess, kjære brødre og søstre, og de riktige englene tar vår sjel, og vi består prøvelsen av graven, vil paradiset, inshallah, være vår destinasjon. Måtte Allah gjøre oss blant dem. Amin. Vi må forandre oss, kjære søsken. Vi må tilbake til Allah for å oppnå suksess i denne verden og i den kommende. Men forandring skjer ikke over natten, er det noen av oss som tenker. Men tenk litt over det, min kjære bror eller min kjære søster. Forandring kan skje over natten. En dag hadde du aldri gått på skolen, og den andre dagen var du en elev. En dag hadde du aldri vært ute i arbeidslivet, og den andre dagen var du i arbeidslivet, og du jobbet. En dag hadde du aldri gjort en viss handling, og den andre dagen så hadde du gjort denne handlingen. En dag hadde jeg aldri holdt et foredrag, og en annen dag sto jeg foran dere og snakket til dere. Så forandring kan skje over natten, brødre og søstre, hvis vår intensjon er ren, og hvis vi virkelig er oppriktige. Så vent og se. Allah subhanahu wa ta'ala vil gjøre det lett for oss og forandre oss, bare vi prøver, inshallah. Og når vi gjør tauba og returnerer til Allah, vil du merke at du blir en fremmed hos dine egne. De du har tilbrakt hele ditt liv med, vil se på deg som en fremmed. Så om du tidligere i dag var Mo, men i dag våkner opp som Muhammed, eller om du tidligere i dag var Abu, og har forstått at du ikke lenger skal være som en ape fra Aladdin, og at du er Abu Bakr, oppkalt etter As-Siddiq, så vil du se at de menneskene som omgås vil se på deg med rare blikk, og vil ikke kjenne deg igjen. Du sier til dem: «Slå av musikken! Sett på Koran! Jeg vil ikke høre dette mer!» Og de ser på deg med et rart blikk. «Hva har skjedd med deg, Mohammed? Hva har skjedd med deg, Abu?» Og de spør deg: «Skal du ikke være med ut i kveld?» Og du sier til dem: «Jeg har sluttet med denne haram! Jeg har gjort tauba til Allah, og jeg skal aldri mer vende tilbake til disse handlingene, haram.» Og de sier til deg: «Hva har skjedd med deg, Fatima? Hva har skjedd med deg, Meymuna? Hva har skjedd med deg, Khadija?» Men vær ikke bekymret, mine kjære søsken.
ledsagerne av profeten sallallahu alaihi wasallam, tabi'in og etba tabi'in, de menn og kvinner som omgikk, som var rundt, som støttet, som fulgte, som hørte, som offret for Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam, de var de fremmede. Så profeten sallallahu alaihi wasallam sa: sannelig, islam begynte som noe fremmed og vil igjen vende tilbake til å bli fremmed. Så gode nyheter til de fremmede. Hva disse gode nyhetene? Og hvem disse fremmede? Sheikhul Islam ibn Taymiyyah forklarte at de som blir fremmedgjort på grunn av deres religion, ligner på profeten sallallahu alaihi wasallam sine følgesvenner i begynnelsen av islam. Og i det hinsidige vil de fremmede være i de høyeste gradene av paradiset etter profetene. Subhanallah. Måtte Allah gjøre oss blant de fremmede. Amen. Når vi returnerer til Allah, så vent og se, mine kjære søsken. Vil Allah gi muslimene verden tilbake til dem? Izza tilbake til dem? Suksess tilbake til dem? Og islam vil da vende tilbake på denne jord? Og et hvert sekund er det en eller annen sjel som forlater denne verden. Og det er snart min og din tur. Vi kan ikke vente med å gjøre tauba, kjære brødre og søstre. Det må gjøres nå. Brødre og søstre, jeg vil be dere om å reise dere opp. Reis dere opp. Reis dere opp. Gjør nye. Gjør nye. Om å returnere til Allah subhanahu wa ta'ala. Si for dere selv, både nå og når dere kommer hjem og alene med Allah subhanahu wa ta'ala. Jeg tauba, ja Allah. Jeg tauba, ja Allah. Jeg tauba, ja Allah. Jeg vender tilbake til deg, ja Allah. Tilgi meg mine synder, ja Allah. Jeg har forlatt det som haram, ja Allah. Jeg har offret for din skyld, ja Allah. Jeg skal aldri vende tilbake til haram, ja Allah. Jeg skal aldri høre på musikk, ja Allah. Jeg skal aldri se på disse dårlige filmene, ja Allah. Jeg har forlatt denne verdens haram, og jeg har vendt tilbake til deg, å Allah subhanahu wa ta'ala. Og gjør det lett for meg, ja Allah. Gjør det lett for meg, ja Allah. Og gå på den rette veien. Og gjøre de gode gjerningene og være av de som du tilfreds med. Og aksepter min anger, ja Allah, og gjør mitt hjerte rent og fylt av iman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sitt, brødre og søstre. Etter jeg har gjort tauba, mine kjære søsken, og jeg håper, insha'Allah, at hver og en av oss gjør tauba når vi kommer hjem. Etter at vi har gjort tauba, mine kjære søsken, er det nødvendig å forandre livet sitt helt. Det er forskjellen mellom tauba og istighfar. Når du gjør tauba til Allah, så angrer du virkelig over det du har gjort, og du bestemmer deg at du skal forlate denne synd. Og du skal vende tilbake til Allah, og du gjør alt i din makt for å endre livet ditt 360 grader. Og du gjør alt for å være på den rette veien og gjøre de handlinger som Allah subhanahu wa ta'ala er tilfreds med. Og faller du ned, feiler du, så gjør du tauba igjen. Du gjør tauba igjen og igjen og igjen. Hver eneste gang du feiler, helt til døden inntreffer deg, slik at du er blant de som dør på tauba, insha'Allah. Og med det vil jeg avslutte. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.